startet med en diskusjon som endte i en eksplosjon av hat og sinne. Og Hilmar gikk fra ditt kontor. Hva er det egentlig du tror at du kan vinne? Han sa, Stein, hva prøver du på? Du vet vel at det kommer tider etterpå. Stein, hva prøver du på? Du vet vel at det kommer tider etterpå. Stein, Stein. Du ser det som et tap når du blir arrestert for drap og satt i fengsel. For du kan ikke gjemme bort det gale som du nå har gjort, men se med lengsel. Sa Stein, hva prøver du på? Du vet vel at det kommer tider etterpå. Stein, hva prøver du på? Du vet vel at det kommer tider etterpå. Stein.